Hva er det vi skal i dag? I dag så skal vi trene litt. Vi skal løfte rumpa 5 cm på 8 minutter. Så vi skal ha Ingeborgs bootcamp? Yes, i dag er det Ingeborgs ass bootcamp. Ja, det er bra. Yeah. Ingenting er som å skinne litt med litt sololje i sola. Singleten er på. Vi skal glinse litt. A star is born. Oh yeah. Yes. Ja, nesten bra. Da kan vi egentlig starte med å spørre Anna, du som har litt peiling på damer. Nei, nå så det jævlig bra ut her. Dette var digg. Vi kan starte med litt, bare begynne å jogge noen runder rundt gryta her. Bare kjøre på. Kjenne at dere får litt tempo opp. Få med hele kroppen. Ja, det ser veldig bra ut enn så lenge. Nydelig, nydelig. Og så kan dere snu. Ja da, snu rundt, snu rundt. Når jeg sier snu, så snur vi på stedet. Da venter vi ikke. Snu! Og se noen rumpespark, noen rumpespark. Bare kjøre på. Ja, det er veldig bra. Snur! Så vifter vi litt med armene. Få med armene litt. Snur! Kjør dem hardere. Kjør enda litt hardere. Kjør dem enda litt hardere. Karen smiler. Synes du det er gøy? Vet ikke. Jeg vet ikke. Jeg tror Karen begynner å bli litt sliten. Har dere fått opp pulsen litt? Ja. Snur! Da bare stopper dere opp. Veldig, veldig bra. Det vi skal gjøre nå, vi skal starte bred beinstilling. Vi skal jobbe ned, rumpa ned mot gulvet. Så skal vi hele veien opp. Helt ned, helt opp. Det er kun 30 sekunder, jenter, så det er bare å kjøre på. Ikke noe å spare på. Bare å jobbe, jobbe, jobbe! Kom igjen, kom igjen! Kjør på! Det blir ikke rumpa dette der! Der ja! Der begynner det å ligne nå! Jeg synes du kjører litt for lett, altså. Da har jeg fått det litt fra dommerpanelet her. Han måtte se litt lett ut. Alt du har, alt du har! Helt opp, helt ned! Fort, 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 fort! Hever haka, hever haka, hever brystet, og så kjører dere på! Yes! Da stopper dere. Vi runder rett ned i gryta. Jeg blir litt redd for Ingeborg. Kan jeg ta en annen sted? Nei. Ja da, deilig å se på. Nydelig, jenter. Helt ned! Du tar ti til, ti til! Og siste kommer her! Vi skal helt ned, vi skal helt opp! Åh, legger steinen ned. Det der er ikke fullt fullt! Nei! Nei! Nå skal du jobbe! Tempo da, tempo da! Er det her liksom deg? Det er ikke alltid jeg rekker å bruke krigsmaling, men tempo og stemma er alltid der. Det er litt annerledes nå. Jeg tror du har litt mer å gå på. Ja. Jeg synes vi skal kjøre en 2 minutter til. Ja, ja. Ja, det kunne fra nå. Bare kjøre på. Beina lenger mot kanten, ja, jenter. Karen skal rett ned og ikke fremover. Hvor mange har du tatt nå, Karen? Jugler du til meg nå? Der. 3 til. Kom igjen, helt ned og helt opp. Ja, den er grei. Ok. Spenst opp. Det har vi gjort før. Ja, du som kan litt damerumpa, hva synes du? Nei, jeg synes det ser bra ut. Ja. Mm. Ja, det er 15 sekunder ned. Det er rett ned! Ingeborg, det er så bra. Det er så jævlig bra. Kom igjen, jenter! Kjøre, kjøre, kjøre! Kom igjen, 5 sekunder til! 5 sekunder til! Det roper så mye. Deilig, da har vi fart. Nydelig. Supert! Er du like dominerende i senga, eller? Jeg får vel svare ja. Ja, Dette er jo kjempebra for Hamar gym. Det er jo det. Espern heter det. Espern, ja. Dette er bra PR. Ikke så bra PR for Sats Vulkan, faktisk. Jeg håper du hjemme blir inspirert. Så blir det bra julerumpe til jul. Det får vi håpe på. Ikke noen nyttårsforsetter nå. Da er det bare å holde det gående frem til sommeren igjen. Ja, det er sant. Yes. Oh yeah. Oh yeah. Wow!